Når vi skal slappe av eller sove, kan sterke, ubehagelige inntrykk fra dagen bli ekstra store. Da kan bilder og redde tanker forstyrre oss. Det som starter med en uro, kan fort bli til redsel og frykt. Det er normalt at dette skjer. Da kan det hjelpe å holde på de daglige hverdagsrutinene. Det kan hjelpe å avgrense eller koble helt av for nyheter i timene før du skal sove. Og ta pause fra mobilen. Og tenk at det er mange som arbeider for å bedre situasjonen, enten det er krig, naturkatastrofer eller andre kriser. da kan òg være til hjelp. Det kan være lurt å sette av litt tid til bekymringene dine hver dag. Tenk, skriv eller del tankene med noen du er trygg på. Det som hjelper aller mest, er å finne på kjekke aktiviteter som hjelper deg å være her og nå. F.eks. hobbyer som du liker å gjøre alene eller sammen med andre. Å være fysisk aktiv er i tillegg god avkobling generelt. Den vanlige hverdagen er veldig viktig, og den aller beste terapi for å redusere bekymringer. På den måten kan du ta kontroll over dine bekymringstanker. Og det kan være veldig lurt.